Kasper asylmottak i Moss. Hit kommer asylsøkere som har flyktet fra det iranske regimet. En dag i mai i fjor dukket opp en mann her som spurte iranske og afghanske asylsøkere om de trengte hjelp. De fikk gratis SIM-kort og tilbud om hjelp med asylsaken sin. For sent forsto asylsøkerne at mannen jobbet for iranske myndigheter i Norge. Han var en av dem som gikk i fellen, og som nå vil fortelle sin historie. Han fikk et tilbud det var vanskelig å si nei til. Som motytelse ble han bedt om å ta skjulte lydopptak fra møter den iranske opposisjonen hadde i Norge, og kartlegge hvilke personer som hadde viktige roller i den iranske opposisjonen. At den iranske ambassaden stod bak forsøket på å få ham til å drive ulovlig avlytting, er han ikke i tvil om. Man به اونا گفتم این کاری که دارم کار ضبط صدا و این فعالیت نوعی فعالیت جاسوسیه و در نروژ جرم حساب میشه اگر من درگیر مسائل مربوط به پلیس بشم چه کسی کمک میکنه به من و در جواب به من گفتن سفارت هستش که به تو این زمینه کمک میکنه صد درصد. Dette er mannen som asylsøkeren spesielt fikk beskjed om å overvåke, den avhoppede iranske diplomaten Mohammed Reza Haidari, som jobbet ved den iranske ambassaden i Oslo. Han bekrefter nå overfor NRK at Iran i Norge driver omfattende spionasje mot den iranske opposisjonen ved å rekruttere mennesker i ubalanse. Faoliyatayi ki az tariq sefaratkhonahash anjam mide, dar charchoob in amal mishe ke afradi ki mushkilat iqtisadi daran یا مشکلات روحی پیدا کردن به خاطر عدم مراجعت به ایران و یا از طریق افراد دیگه‌ای شناسایی میشن که با سفارت در تماسن اینها رو پیدا کنن در داخل گروه های مختلف و با ارتباط برقرار کردن با اونها و اون اهدافی رو که دارن در واقع پیاده کنن برای ایجاد تفرقه و نفاق بین گروه های مختلف. Etter gjenvalget i 2009 av president Ahmadinejad har Iran via sine ambassader styrket overvåkingen av opposisjonen utenfor Iran. Dette gjelder også i Norge, sier kilder i det iranske opposisjonsmiljøet til NRK. En siaset i der Jomhuri Islami er som sier at der rabete på iranier har hatt det å gjøre kjærden, bare ikke nazaren en opposisjon gavig der kjærlig av Iran skjøkkel begyrer. Også PST er kjent med problemet som kalles flyktningespionasje. Etter det NRK kjenner til, er PST spesielt oppmerksomme på Irans flyktningespionasje. Bare muhem bud et jamei i Norveg, az i masale etala døste åse,